Amen och halleluja, säger vi. Det var ett underbart möte förut och Gud var så nära. Vi är så tacksamma för det. Och vi ska också ikväll få lyssna till Mårten Säter och Inge Roxman Evensen. Ser du? Fantastiskt. Ja, än en gång säger vi välkomna till er. Jätteroligt att ha er här. Gott och välsignat för oss. Pålysningar igen då för dig som inte har hört det, att vi har inga möten nu påskveckan, påskhelgen. Men däremot veckan därpå, veckan efter Oskar, så har vi på torsdag kväll klockan 18.30 bön och bibel. Eller bibel och bön kanske det heter. Men inte här utan i hemmen. Och den 7 april klockan 15 är vi tillbaka här. Och då kommer Anders Ekstedt och ska tala och han kommer att också berätta om lepramissionen som han också reser lite för. Så då är ni varmt välkomna. Jag ska läsa ett bibelord innan vi går vidare. Och det är från 2 Timoteus, det första kapitlet. Ifrån vers 3. Här skriver aposteln Paulus till Timoteus. Det här ordet kände jag att jag skulle läsa idag. Och då gör jag det. För att det var Guds ande. Och då ska man också se till att man gör det som man upplever är från Herren. Jag tackar alltid min Gud som jag liksom mina förfäder tjänar med rent samvete. Ständigt, natt och dag, tänker jag på dig i mina böner. När jag kommer ihåg dina tårar, längtar jag efter att få se dig igen, för att bli uppfylld av glädje. Jag tänker på den uppriktiga tro som finns hos dig, och som först fanns hos din mormor Louise och din mor Eunice. Och som nu, det är jag övertygad om, också finns hos dig. Därför påminner jag dig om att låta din Guds nådegåva flamma upp igen som finns i dig genom min handpåläggning. Ty den ande som Gud har gett oss gör oss inte modlösa utan är kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. Skäms alltså inte för vittnesbördet om vår Herre. Och inte heller för mig, hans fånge, säger Paulus. Utan bär också du ditt lidande för evangelium. Efter den kraft som Gud ger. Kallelsen finns där. Den ligger nedlagd i en människas liv och genom kanske någons förböner och bön så fanns det där något som gjorde att kallelsen fick sin fullbordan i att Timoteus här då tog emot Jesus. Och så förmanar Paulus honom, skäms inte för evangelium. Det är det som är väldigt viktigt i vår tid. Skäms inte för evangelium. Evangelium är Guds kraft till frälsning. Och utan evangelium så har vi inget av det andra. Vi har inte helande, vi har inte befrielse, vi kan inte kasta ut onda andar. Vi kan inte göra någonting sådant om inte vi fullföljer det uppdrag som Herren Jesus har gett oss. Nämligen att förkunna evangeliet för människor. Och ibland så vänder en del på det. Och de tror att de kan bara förkunna helande eller bara förkunna det ena och det andra. Det går inte. Det är Guds kraft i frälsning. Och frälsning är det som är det viktigaste av allt. Evigheten, att få evigt liv på insidan. Jag sa förra gången, och jag säger det igen,
om du inte var med här. När jag blev född på nytt och jag kom ut på gatan, jag blev verkligen född på nytt. Jag kom ut på gatan i stan och allting var nytt. Färger, människor, jag kände kärlek till människor. Jag såg Guds skapelse, hur vacker den var. Alltså detta att få bli född på nytt, det betyder att man har fått Guds liv på insidan. Och då sa jag också så här, det blev så starkt därför att man har ju kommit från död och går till liv. Alltså det är nästan som när Lazarus kom ur graven. Man var ju dömd till döden. Man hade ju inte livet på insidan innan man mötte Jesus. Undra på att man blev så överväldigad och så fylld av kärlek till Jesus. Det var så överväldigande, det här nya livet man hade fått på insidan. En helt ny värld med Jesus. Och man såg allting på ett nytt sätt. Och det ska vi fortsätta med. Det är livet vi har fått. Vi ska inte skämmas för evangeliet, utan vi ska i den här tiden gå ut och tala om Jesus. På det sätt som är så enkelt. Behöver inte komplicera det hela, utan så enkelt. Tala om Jesus. Berätta om det nya livet i honom. Amen. Jesus, nu tackar vi dig för det här kvällsmötet, Herre. Vi tackar dig för att vi är välsignade, för att du är mitt ibland oss, bland ditt folk, Herre. Och vi tackar dig för vad du har förberett för oss ikväll. Vi tackar dig, Herre, för att vi ska få sitta med öppna hjärtan, vad du vill tala, Herre. Vi ber att den heliga Ande ska få vidröra oss ikväll. Att vi inte stänger, utan att vi öppnar till, så att vi kan få in Guds ord på insidan. Tackar dig för din välsignelse över allt i mötet. Vi överlåter oss själva till dig. Vi överlåter sång och musik, förkunnelse, vittnesbörd. Allt överlåter vi till dig. Ljud och teknik och allt där. I Jesu namn. Och vi tackar dig, Herre, för att vi får tillhöra dig. Att vi är barn till konungarnas konung och herrarnas herre. Du är vår Herre och vi älskar dig, Jesus. Halleluja. Är det någon som vill tacka Gud så här i inledningen? Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Jesus. Jesus, vi tackar och öppnar ditt heliga namn. Fort vi åter till stede att du är glad och gäster dina folk med det som är i världen. Tack att du ska välsigna varje dag. Låt oss låta uppleva det här att du kommer regna rätt tid och i mat rätt tid. Pris tror jag, Herre, för att du kan lägga stunden, möta allt som ska ske i dina landemärkade händer. Och ska du välsigna varje enkel på ditt namn. Amen. Amen. Tack Jesus, Herre. Vi tackar dig, Herre, för ditt ord. Och du är ordet, Herre. Du är Jesus. Åh, Herre, vi bara prisar ditt namn och upphöjer dig. I denna tid må du upphöjas, Herre. Och Herre, låt oss få stå rakryggade med låg i ryggen för ditt namns skull, Herre. Vi vet vi blir hatade för ditt namns skull, Herre. Och så säger du i ditt ord, men Herre, med dig, vi känner inget hat mot någon, för vi känner bara kärlek, Herre. Låt oss få utösa den kärleken, Herre, från våra hjärtan, Herre. Tillbaka till dig, Jesus. Tillbaka till vår nästa, Herre. Så vi kan se att det är en skillnad. Så vi kan se att du lever och är. Så vi kan se att det är ditt ljus, Herre, det är i våra ögon. Att vi är salt och ljus här i denna tid. Herre, vi priser ditt namn. Och vi tackar dig. Du har all makt i himlen och på jorden.
Herre, vi takker deg for det du nå skal gjøre denne kvelden, Herre. Vi takker deg for det ordet som skal flyte ut, Herre, som skal forvandle, Herre, hjerter og sinn. For troen kommer av å høre Guds ord, og så forvandles man på innsiden, Herre, og så gjør man efter jordet, Herre, og gjør efter det, for at da gjør vi din vilje, og vi er deg til behag, Herre. Amen. Takk for det, Jesu navn. Tack Jesus för ditt ord, Herre. Tack för att du lämnar din kropp, Herre. Tack Jesus för fostran av dig och varandra, Herre. Tack Jesus, Herre, för din helige ande och våra utgjuter i våra hjärtan, Jesus. Tack Herre för vad du har för oss, Herre. Tack Jesus för att du har övervunnit döden, Herre. Tack för att du håller liv i dig, Herre. Tack för att du får lovsjunga dig, Herre. Tack för att det är fritt och ha gudstjänst i Sverige idag. Vi tackar dig för det. Vi får verkligen också glädjas över det, att vi får prisa dig, Herre. Tack Jesus för vad du gör, Jesus. Tack Herre för att din vilja får ske. Tack för under och tecken genom dig, Jesus. Tack Herre för all ära för ditt dig, Fader. Tack Jesus för ditt kvällsmål, Jesus. Ber dig på hjärtan och hjälp oss, Herre. Tack för dina vita mål som får lysa från himlen och uppmärka målet för givänga. Ditt namn, Fader, Herre. Tack Jesus, vi behöver ditt vatten, Herre. Vi sjunger en sång tillsammans och så börjar vi med att uppbära en gåva då till församlingen. Vi välsignar dig att vara med, du känner för det. Och sedan ska vi få lyssna på bröderna här. Ja, varsågoda. Ja, nu får vi höra härlig allsång här också ikväll, så sjunger vi. Det finns kraft, mäktig, underbar, ut i Guds landets blod. Thank you.
Tack Jesus.
Amen. Halleluja. Tänk att få vara med. Här, på den här sidan, höll jag på att säga. Som har tagit steget in i gemenskap med Jesus. It's marvelous. Proklamera det här i påsk nu, speciellt Jesus led. Hör du med? Vi släpper fram här. Ja. Amen. Amen. Da har jeg alle kommet og tenkt at nå begynner vi med den Jesus skjeber din til jeg skal begynne med. Så er det en sånn som du nå, ja. Så det er noe Gud vil, vet du. Men jeg synes det at vi som de som damer spiller og sang nå, så skal vi komme opp og skal vi synge om igjen hele himmelen og åpne over meg. Du på piano, du og andre sang og han på gitar. Eller om det er flere som vil være med og synge her oppe, det er bare koselig det. G-dur kanskje, hvem taler D-dur? Hvis pleier spiller en G-dur, taler den troende D-dur. Går det greit til D-dur? Du har en der G-dur. Nummer 128. G-dur, sa du? G-dur, G eller fin. Det tar en L-dur, det blir et lastig. G-dur. Yeah.
ta en sang til, vi må stå og spille, vi spiller en til. Halleluja! Ja, det gjør vi, vet du. Da tar vi 118, da gir jeg mitt liv til Jesus ga. Tenk på det, da jeg mitt liv til Jesus ga, min synd for frem til nåden sa, i G-du. I G-du. 118 er sendt i boka, hvis du har. 118. 118. Der er en tilbake med. Der har du den. Ha det moro! Er det flere som er med oppe å synge? Jeg har ikke brukt for folk i sand, det ble tatt opp! Så har du vært her og syng, du! Ga jeg mitt liv I'm gonna sing it now.
her nå. Det er ny musikk, det er ungdommens musikk. Blandet ungdomsskole. Det blir fint. Vi tar tak for Golgata, jeg blir aldri mer det samme. 56. 56. 56. 56. 5 og 6. Det er som ikke har opplevd og fått nåde, bare fått den er der, som er veldig menneskelig. Men det er nåde å få. Og jeg reiste sånn, jeg reiste ikke sånn, jeg var med en gutt på et møte. Og så er jeg litt fleipet i munnen, jeg tuller veldig mye. Skjelter, altså. Ja. Skjelter, tuller. Prater, tuller liksom. Og han jeg var sammen med, han var ordentlig skriftlærd for oss her. Så han sa til meg at, Inge, jeg tror ikke du er frelst. Og så kjente jeg hjertet, uff, av meg. Og så sa han, jeg får jo sanger av Gud, sa han. Det kan du få, Satan, sa han. Så jeg var helt ødelagt. Helt knust, tenkte jeg.
har jeg gått av disse årene og trodde jeg har vært frelst og gått av regnet. Og så går jeg hjem helt ødelagt og skriver sangen «Er det noe for?». Er det nåde å få en gang til? Du har sett mine skritt. Du har hørt mine ord. Du har sett alt det jeg har gjort. Er det en nåde å få? Han er som en venn. Han holder min hånd. Når jeg slipper han, går jeg meg vill. Er det nåde å få? Ja, det er nåde å få en gang til. Amen. Hente bibelen min da, kanskje. Nistepakka. Hvis ikke du vil si noe da, Morten. Amen. Underbart, vet du. Altså, Gud er her. Halleluja. Så. Vi får begynne på nytt igjen å legge møte dine naglemerkede hender her. Pris og takk for at du er nærmere. Takk at du vil ha det skjedd tegn og under blant oss i dag. Du som kjenner hjertene våre, Herre. Du som kjenner det vi ønsker at du skal gjøre med oss. Hjelp oss, du, Gud, og komme fram for deg i tro, Herre. Og at du gjør et mirakel i våre liv, Herre. Den pris vi har for, og vi takker at for det i Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Takk og lov. Tenke på kvinnen, vet du. Det sykers brønn. Nei, jeg er jo helt på hvert ord. Jeg tror jeg har kontroll, jeg har ikke kontroll helt tatt.
finner ikke mine sykkelsbrenn ute i Matteus, skjønner du. Kom hit til Johannes. Og jeg tenker på kvinnen med problemer, mannen med problemer. Og sånn leser vi også Johannes med Martha og Maria Lazarus. Det var folk som hadde problemer og hadde en forventning at noe måtte skje. Mange hadde hørt om Jesus. Mange hadde ikke hørt om det. Noen hadde vært og sett det. Andre hadde ikke sett eller hørt noen ting. Men det var noe i dem som lengta etter utifra den problemet eller den situasjonen de var i. Og kvinnen kommer til brønnen. Og vann må vi ha, vet du. Står jo det, vet du, at den som drikker med dette vann, skal ikke tørste mer. Og jeg skal love deg, etter jeg blir fred, så har jeg drikket mye. Masse vann, vet du, har jeg drikket. Brus har jeg drikket mye av. Så det stemmer ikke det, at den som kom til, ikke skal drikke vann mer. Det stemmer ikke, for tenk på hva du drikker selv. Men jeg tørster ikke til verden lenger. Det gjør jeg ikke. Men jeg tørster etter vann og brus eller kaffe. For klokken er mens i tørsten. Men den som drikker av det vannet jeg vil, skal aldri i evig tørste. Og når jeg fikk møte Jesus, på samme vis som kvinnen, så kjente jeg, tørsta ikke mer etter det verden hadde tilbudt meg. Som jeg egentlig levde av, som jeg brukte, som var min vinning, sier Paulus. Det var min vinning. Men nå akte jeg alt for skrap. Han var den klokeste mann som hadde gått i to sko. Og det er Paulus levet i dag, som har vært en av de klokeste i dag også. Og så sier han, jeg akte alt for skrap. Fordi jeg har funnet Jesus. Så tørsten etter kunnskapen om verden, det var ikke interessant lenger. Men kvinnen, hun måtte gå ut der og hente vann på grunn av sin situasjon. Mange som sier det at hun gikk der på grunn av at hun ikke ble fred for andre folk, eller ville være ensom. For meg spiller ingen rolle på hvilken måte hun gikk. Hun kom dit. Og det som var så rart, vet du, at Jesus han var jo på vei til et annet sted. Jesus var på vei til sykehusbrønnen til Samaria. Han var på vei dit. Han var på vei enda lenger. Og sånn er det med meg og deg også. Noen ganger så er vi på vei litt lenger bort enn der problemet er. Og når jeg går for eksempel rundt omkring og har bestemt meg, nå skal jeg inn i den butikken der, så går jeg ganske fort til den butikken. Om det skjer noe på veien med en dekk eller sånn, så er jeg kanskje ikke så opptatt av det, for jeg skal dit jeg skal. Det har jeg bestemt opp i hodet mitt. Og jeg tror nok Jesus også hadde bestemt seg i hodet sitt at han skulle dit. Men han måtte gå gjennom den byen. Han måtte gå gjennom Lidkjøping. Han måtte gå gjennom Porsgrunn. Han måtte gå gjennom byen for å komme dit. Og på veien gjennom byen til det stedet han skulle være, traff han en kvinne. Og så hadde han merket nok god tid med kvinnen. Han glemte egentlig hvor han skulle. Han var ikke så opptatt av hvor han skulle. Men det er jeg. Jeg er veldig opptatt av hjemme rekke det jeg skal. Selv om det kan dukke opp problemer med deg. Men Gud hadde god tid med kvinnen ved brønnen. Satt han i og preka sammen. Står ikke lenger enn snakket sammen. Men satt han ned, slappet av og preket. Og så la han jenta snakke. Lytta til jenta, til kvinnen. Og alle andre var opptatt av hennes syndefulle liv. Men Jesus var ikke opptatt av det helt tatt. Han sier bare en ting, gå gjennom mannen din. Og da svarer jeg, har ingen mann. Nei, du snakker sant. Så han var ikke interessert i akkurat det der. Men han var interessert i å få henne i tale. Og så sier han, kjente du Guds gave, og visste hvem som er, og gikk deg til den levende mann. Kjente du Guds gave, og visste hvem som taler til deg, så ble han gitt av den levende mann.
Herre, gi meg dette vann, så jeg slipper å tørste. Så jeg slipper å gå hit og hente vann. Og klart, det er jo ikke hverken Sverige eller Norge. Denne jenta bodde, hun bodde ganske der, så det var mye sand og mye sol og mye varme. Og gikk med sånn svær kroke på skallen, men bært opp i huvudet da. Det har ikke vært så mange plass, men jeg har sett på TV da. Godt å ha TV. Men jentene bærer opp på topplokket, vet du. Jeg klarer ikke å bære en kopp kaffe der i gang. Svære å bære opp i huvudet. Og så står hun der. Hun satt seg fra kroka. Hadde ikke brukt for det gamle hjelpemidlet. Hun satt fra seg kroka. Og likhet med hans var lam. Landet 5. Som hadde ligget med Bethesda eller damen der i 38 år. Det er lenge. Det hadde han ligget. Og ventet på at vannet skulle bli opprørt, at det skulle skje ned i åndsatmosfæren. For den som steg først ut i vannet, uansett hvilken sykdom han så led av, han ble frisk. Og der hadde han ligget i 38 år. Og hver gang han prøvde å komme ned til vannet, så tror vi ikke kom igjen før. Og så måtte han krabbe tilbake. Det står ikke i min bibel, i hvert fall ikke jeg har fått det med meg, hvor han var lammen, og det var fra halsen eller med begge bein eller bare armene. Det står ikke noe, det står bare at det var lam, og det ligger der. Og så tenker jeg mange ganger at når han først bestemmer seg, når han selv begynner å bli litt blusing på vannet, og så bestemmer han seg. Nei, nå må jeg rulle meg ned i krabben eller måte meg ned. Nå må jeg ned til vannet. Og så har han bare kanskje så meg igjen, så kommer jeg pumpe ut i vannet. Og så må han krabbe tilbake igjen. I 38 år, så kom tålmodig. Og alt til å komme. Og jeg tenkte på en gang her. Og så prøver jeg, jeg vet ikke hvor mange ganger, siden jeg har prøvd en gang i året, eller kanskje en gang i måneden da. Så kan han ta 12 ganger 36, 38, det blir en del ganger. Og så kanskje han blir lei til slutt, da vet du, nå orker jeg ikke mer, men jeg får prøve gangen til. Og så kommer en som kanskje har mistet et bein da. Og så er han en lamme, han er så mye fra vannet, så kommer han bare hikket på hjulet, vet du. Plopp, så han kommer opp igjen. Og så må han gå tilbake igjen. Og så kommer Gud. Så han visste at han hadde hatt problemer lenge. Da forveit Gud at du har hatt problemer lenge. Og så sier han, vil du bli frisk? Og så svarer han sånn som alle mennesker svarer. Han svarer ikke på spørsmålet helt. Han er nesten som en politiker, vet du. Han svarer ikke på spørsmålet. Vet du hva han sier? Vil du bli frisk, Jesus? Hva han sier for noe? Det er ingen som hjelper meg. Det var ikke det Jesus spørte om. Han spørte ikke om det, om han hadde noen ting å hjelpe ham. Han spørte, vil du bli frisk? Det er ingen til å hjelpe ham. Så det første vi må gjøre, det er å få svare på det Jesus spør om da. Vil du bli frisk? Vil du ut av situasjonen din? Jeg har ingen som vil hjelpe meg. Ta båra di og gå. Og der ser du forhold til kvinnen. Hun satt i en krukka si. Og gikk. Han tok med seg bål og gikk. Og det var at det skulle ikke ha noe mindre igjen etter seg der han kom ifra. Så tok med seg det eiendelen sin, det som var. Så han kunne ikke vende tilbake, for det var ingenting hans eiendeler. Han tok med seg alt og gikk. Kvinnen kunne gått tilbake og hente av krukka si. Vet ikke om hun gjorde det, forstår ikke noe om det. Men hun sprang inn i byen, og så sier hun, jeg har møtt en som har fortelt meg alt jeg har gjort. Og utgangspunktet så var det alt negativt. Det var ikke noe positivt det. Men da det skjedde med her inne, vet du. Han har vært helt med alt jeg har gjort. Måtte han være Messias. Så der er det opplevelsen. Når du møter Gud på forskjellige måter. Ene satt fra seg kroka. Andre tok med seg det han hadde. Og forsvant. Men begge to hadde møtt Gud. Og begge to hadde fått et forvandlet liv. Og så går jeg tilbake til byen sin, og så sier han dette. Sier de med byen, nå tror vi ikke lenger på hva du sier. For de har selv hørt den og vet at det er Guds sønn. Og så sier de, kan du bli hos oss noen dager? Bli hos oss. Så står det, Jesus ble der i 2 dager. En dag er som 1000 år, og 1000 år er som en dag. Så Jesus har vært der nå i 2 dager. Og sånn med Lazarus, sånn, vet du. Hadde jo bare du vært her,
Jeg hadde ikke min bror vært død. Og så sier de begge to at når han kommer, altså han står og snakker med Jesus, altså. Altså, de står og snakker med Jesus, sier han. Når han kommer, så skal han fortelle oss alt. Da snakker de med Jesus. Om akkurat som det Emmaus-vandrene, vet du. Ikke å tale om det som hadde skjedd, vet du. Jesus var død og var bortført, og de hadde håpet på at det var han som kom for å sette dem i frihet og forløse dem. Og så går de der, så er de deppa på vei. Og så treffer de Jesus. Og så går de med samtalen med Jesus. Så sier de til Jesus, er du den eneste her som ikke vet hva som har skjedd? Hæ? Og så er Jesus midt og blant dem, altså. Noen ganger kjente de ikke igjen. Hvor de prater med. Og står og prater med og sier at ja, jeg vet du skal komme, Morten, og kjøre meg til berget. Jeg vet det. Inge, du er i sår, vi har kjørt hit. Ikke sant? Så når jeg, vet du, jeg vet at du kommer. Men han er her. Det er han som taler med deg nå. Det er han. Og du skjønner, Jesus er her nå i dag for å røre ved situasjonen til meg og deg, så vi kan få oppleve det. Og sette igjen det gamle livet, eller ta med seg det problemet, fjerne det derifra. Legg det i Golgata. Jeg er verdensmestere til å gå til Gud med problemene mine. Og ber og kjenner hele himmelen åpen. Er overbevist i min sjel og mitt hjerte at nå har han tatt det bort. Og så tar jeg med problemet vår igjen. Jeg er verdensmestere. Jeg klarer liksom ikke la det ligge. Jeg må liksom hente det igjen av en eller annen merkelig rar grunn, enda Gud har tatt det bort. Og da får tro jeg det, vi skal få oppleve det, som han sier i Johannes 7, at den som tørster, han skal komme til meg og drikke. Og så plutselig er det en befaling. Så hvis du lengter etter noe her nå i dag, så skal du komme til Jesus. Og så skal det skje noe i ditt liv. For jeg leser ikke i min Bibel at Jesus tok feil. Etter guttene, disiplene, og de ble fylt med Helligånd, så gjorde de aldri feil. Det skjedde med en gang. Og det eneste gangen jeg kan lese i Bibelen at Gud rørte ved et menneske to ganger, det var den som var blind. Når Gud rørte ved en, så sier han, jeg kan se mennesker selv, for jeg ser noen som ligner trær som går rundt. Atter en gang, la Herren hånda på ham, og da så han klart. Så det at du og jeg har gått frem til forbønn, så kan vi gå hjem en gang til. Hvis du ønsker å sette ifra deg problemet, for hvis du visste hvem Gud var, så ville han gitt deg det du spør om. Han gir deg det du ber om. De som ber skal få. De som leter skal finne. De som banker på, for han skal da lykkes opp. Når dere som er gode vet å gi barnets gode ting, hvor mer skal ikke jeg gi dere? Så det er noe der som vi må gjøre. Og du så han som var blind. Han kastet kappa og gikk. Altså, vi må ta et steg. Og det steget bør ikke være sånn fysisk i beina våre. For det kan være en bestemmelse i tankebanen at det nå vil jeg. For kvinnen med blodsøtte sykdom, hun tenkte i sitt indre, om jeg bare får røre, nederst ved kappa. Altså sånn dusker som henger ned på kappa. Og så var jeg i folkemengden. Og så sier Jesus, hvem rørte ved meg? Og så kommer det så ordentlig frelse da, vet du. Ja, men Jesus, det er så mange folk her. De tenker seg på, de dunker bort til alle sammen. De ordentlig frelse, vet du. Men Jesus, det var ikke jeg som rørte ved deg. Nei, det var ikke jeg. En rørte ved meg, for jeg kjente det gikk en kraft ut av meg. Og så prøvde han å se etter kvinnen, eller mannen, mens han hadde gjort, så så han ingenting. Hun så han ikke, står det, så ikke. Så damen var krype. Damen var krabba. For at det hadde vært opprett, så hadde Jesus sett det. Han så etter hvem som hadde rørt med meg. Han så, hun måtte krabbe langs bakken, for en talvis, for å røre nederst. For da er det lettere å røre nederst, når du er nede. Det var ikke øverst med panna, men det var dette nøden i jeg må røre meg Jesus. Og straks, med en gang, skjedde det noe.
Og sånn tror jeg det er i midt i ditt liv. Og når vi bestemmer oss, så gjør vi en handling. Og så skjer det i samme stund. Som han har nå, vet du, som han har sønn som er syk. Gå hjem, din sønn lever. Mannen trodde det ordet Jesus sa, og gikk hjem. Kom ikke til forbønn, kom ikke til ubesinnere. Kom ikke til forbønn, kom til ingenting. Han bare trodde Gud at han sa det stemte. Og det jeg har tenkt på mange ganger, hva er det folk ser i, eller så Jesu øynene når Jesus gikk på jorda her? Hva så det? Nå sier dette, gå hjem, sønnen lever. Altså, du må hjelpe for sønnen dør snart. Så bare kikker på Jesus, gå hjem, sønnen lever. Hva har han sett? Hva har tatt noen sfære, hva er det? Og så begynner han å gå hjem, og på veien hjem, møter han tjenerne sine. Så spør han, hvordan går det med sønnen min? Jo, han er feberen og gitt seg å bli frisk. Når skjedde det? Ved den niende timen, jeg synes ikke det er sånn, for det gjør vi ikke noe, men i hvert fall ved den timen, da skjønte faren at det var da Jesus sa, din sønn lever. Da skjønte han. Og sånn kan det være med meg og deg også, at det må skje. Da skjønte jeg, det var da det var møte her, Linnekjøpet, var da Gud rørte med meg, når Gud sa, kom til meg, du som er tungt å bære, og jeg skal gi deg min, var da det skjedde, det var ikke dagen etterpå, eller dagen på forveien, det var akkurat da. Og det står det i Matteus, vi ser om vi finner det, da. Jeg har fått meg helt sånn ny bibel, jeg har kommet en ny norsk bibel i Norge, sånn, han kom ut med bursdagen min, da får man til å kjøpe den, det var for enkelt der det var igjen. Og det står her også at gå, det skal skje slik du trodde. Og det at når du og jeg sitter på møter, sånn har det vært mange ganger i mitt liv på møter også, så har jeg liksom følt og kjent at Gud har over meg for å gjøre noe i mitt liv, så har jeg egentlig trodd at jeg har møtt Gud og fått løst problemet. Og så tar det 3 sekunder, 4 sekunder, så kommer tvilen. Nei, det er ikke nei, det er til han ved siden av meg. Så bestandig ta den Gud han til siden av deg, rart ikke talt det der, vet jeg. Men alltid ved siden av deg, hele landet. Men han taler til deg. Det skal bli som du trodde. Og sånn er det, så kommer fiendene våre, og så vil lage splid, og så vil få vårt til å tenke, nei, det er ikke meg, det var bare tanker og sånn. Men han sier, det skal bli som du trodde. Akkurat det sekundet du trodde, det skal vedføre deg, står den gamle 30-årsheten. Og da fortrur jeg det, at det er øyeblikkelig virkning, så skal det skje. Men du og jeg tror vi må lære å ta mot Gud. Vi bør ikke være så ordentlig. Står det ikke sted i min Bibel at jeg må være ordentlig? Det står ikke det. Jesus var ikke ordentlig i det hele tatt, han. Han spytta på deg, og spytta sand, og smørte øye på hva han gjorde, hva han hadde gjort hvis han hadde gjort det med deg. Godt at du smørte ikke blitt sånn, spyttet i handen og litt skikkelig, men sånn, og klinet på ørene dine og sånn, kunne sånn, og smelt til. Du hadde blitt arrestert, men du hadde aldri kommet hjem. Men det gjorde Jesus. Han laget en deg, og så smørte han, sa, gå og vask deg. Gå og vask deg. Ja, vi har vasket rene i Jesu blod. Vi har gått og vask deg. Og når jeg vasket meg, kunne jeg og kom tilbake igjen, og det ordentlig freste, det stemmer ikke. Det kan ikke være han. Det må være en som ligner. Det sto at han satt med den faglige portet. Halleluja! Det er en faglig plass å sitte. Det er en god plass å sitte. Og sånn var det med Peter også, han kom ut av fengselen, vet du. Rådet kommer og sier, Peter banker på, og vi ordentlig freste, vet du. Hadde samlet seg bønn. Nei, er du fra sans og samling? Altså, det er helt merkelig. Altså, når menigheten er samlet for å be til Gud, og bønnesvaret står utenfor, og det eneste som ikke kom inn i menigheten, det var bønnesvaret. Er du fra sans og samling? Er du helt på jordet? Jo, det er Peter, jeg kjenner stemmen igjen. Før det, ordentlig fleste. Halleluja! Og så skjedde det noen ting. Rode ga seg ikke.
Men så var ikke du i om å stille. Det er Jesus. Også Jesus. Så Jon, ikke si noe. Hør på meg, sa han. Også fortelte med morfar. Men han kom ikke inn. Det står at han gikk derifra. Så det er som ikke Jesus kommer inn. Det er mulig for. Så de som er de menighetene om å ha Israel og syndere, det er Tivas Jesus, vet du. Det er Tivas. Tenk på det. Jesus er glad av deg. Og jeg tror vi skal bruke litt tid til å be med for hverandre. Jeg tror ikke alle som er her er friske. Jeg er ikke frisk. Jeg har et svagt hjerte, man går på hjertemedisiner. Men det har sagt, for meg spiller ingen rolle hvilken måte Gud holder matta på. Men det hadde vært fint å bli helt bred og kjeppet da. Det hadde det. Men inntil det, inntil Gud gjør noe, for han gjør alltid ordentlig. Du er ikke helt bred av bare for 14 år, vet du. Enten er du syk eller helt bred av. Og det skjedde, skjedde med en gang, men Jesus bommer ikke. Og det skal bli som du trodde. Og hvis vi vil, og det står det, at det to eller tre blir enige om å be om, det skal få oss far i himmelen, for at vårt glede skal være fullkommen. Og jeg synes de har det bedre enn de har det greit, ja. Jeg synes det er mer hyggelig å være blid og glad, ja, enn å være drept og lei seg. For det vet du og jeg som har vært musenmørkere. Og levde mørk og alltid bare blakk og alltid vært uten seg. Men nå har vi fått det helt nytt. Det skal bli som jeg trodde. Og det... Og Lazarus så... Og så står det at... Maria gråt. Og så reiste hun opp og gikk. Og så ville hun følge Maria til graven for å gråte der. Vet du hva det står? Maria gikk dit Jesus var. Maria gikk dit Jesus var. Så hvis du og jeg går dit Jesus er, og sånn var det når Jesus ble begravd da, og de to disiplene løp av gårde, vet du. Ene fortere enn andre. Han andre kikket inn og ventet, og så kom han inn. Ja, han gikk inn og så, står det. Så det hender at vi må gjøre noe. Vi må liksom inn. Vi må inn i Kristus. Vi må si ja til Jesus. Vi må flytte inn i han. Og han gikk inn og så. Og så gikk han ut. Og så kom han andre etterpå. Og så var Maria og Martha også, vet du. Maria, så var det. Martha var. Hun ble sittet oss hjemme. Hun ble sittet oss hjemme. Selvfølgelig kan du oppleve Jesus hjemme. Det tviler jeg ikke på sekund. Men Jesus gikk. Men Martha gikk dit Jesus var. Så vi går menigheten. Det står at det er to eller tre samlet der midt iblant oss. Det er ikke noe problem det. Så er det jo alltid to eller tre, vet du, på Fader, Sønn og Helligånd er der. Så du er aldri alene. Men det er litt med det samfunnet med Gud. Og så står det med Lukas at det løs han dere. Altså menigheten og du og jeg har fått et oppgave av Gud. Vi skal være med å løse folk. Vi skal være med å be for med hverandre. Vi skal salve dem. Hvorfor tror jeg det at vi skal bruke tida, skal vi synge et kor nå på slutten, og så skal vi bruke tida til å be for deg som ønsker en forandring. For du må ønske en forandring. Hvis ikke, hvis jeg ønsket å være rusbruker, så hadde jeg vært rusbruker den dag i dag. Men jeg ønsker ikke å være av det. Jeg ønsker ikke å være syk, jeg ønsker å være frisk. Jeg må ha et ønske med ham, nøs og kvinnen. Bare for å røre meg ned og slå den kappe, så vil jeg bli frisk. Og da kjenner Gud, vet du, at det går en kraft ut. Og når vi har kjent det sangene her, at hele himmelen er åpen over oss. Hvorfor? Nå må vi gjeste oss. Og jeg er helt sikker på, vet du, når jeg... Jeg var 100% sikker at Jesus frelste meg og gjorde det for min skyld. Men det står at han gjorde det for sin skyld. Så Jesus han helbreder ikke meg for min skyld. Han helbreder meg for hans navns skyld, for at hans navn skal æres. For denne sykdom er ikke til død, den er til Guds ære. Så alt som feiler meg og deg, det kan bli åpenbart til Guds ære for mennesker rundt oss. Så dere ser det liv og brenner i menigheten. Halleluja! Takk.
Lise Gud, det skal bli som du trodde. Og hvis du sitter her nå og tenker på, bare Gud kan røre meg. Kanskje han rørt med deg. Vi vet ikke sånn. Guds ord vender aldri tomt tilbake. Kanskje han har rørt meg. Men det vi er sikre på, det er at det tror jeg til å bli enig om at det skal vi få. Det skal vi få. Og jeg er frelst. Og så er jeg ikke så blyg at jeg ikke vil ha en ekstra, altså. Jeg er ikke så genert at jeg holder, jeg vil gjerne ha litt mer. For sånn er det arbeidslivet. I Norge kaller vi så vært flink arbeider i Norge, så får du bonus. Du får en ekstra betaling. Og det setter vi veldig stor pris på, og takk for det, og springer jente og kona for barna og forteller at nå har jeg fått en ekstra penger, så nå kan jeg ta en ferie. Jeg har jo sånn noen seriesesår. Ja, vi har mer, jeg. Ja, jeg er ikke fornøyd. Og så tror jeg ikke Gud er bare fornøyd med å frelse oss heller. Altså, det finnes ikke større nåde under i hele himmelverset enn å bli frelst. Men Gud er ikke fornøyd bare med, han vil gjøre mer med deg. Han vil istandsette deg. Han vil gi deg oppgaver. Han vil være med deg, velsigne deg rikelig over emne. Amen. Så hvis du vil, så skal vi kalle menneskens helse, de som styrer oss selv her. Og så skal vi være med og be og salve over deg. Og så skal vi la troens bønn. Det er så fint, det er ikke din og min bønn. Det er troens bønn. Så det har aldri noe med oss å gjøre, vet du. Det er noen som har vært med på det. Jeg har gjort det, jeg var for han og jeg gjorde det. Men vet du hva jeg har? Jeg har fått lov til å være med Jesus. Jeg har sett Jesus rundt det. Jeg har ikke gjort noen ting, jeg har bare vært med. Jeg har kanskje lagt hånden opp et menneske og det skjedde, men jeg har ikke gjort noe. Men jeg fikk lov til å være med Jesus. Og det er det som er så spennende, ass. At vi i dag skal vi få være med Jesus, så skal vi se at Jesus gjør under og tegn midt iblant oss. Visste dere det? Dersom du holder nær til meg, be hva du vil, og du skal få det. Og hvorfor ikke jeg får til? Om jeg ikke nær nok til Gud, så enkelt har jeg det. Og kjenner jo det, vet du, den tiden jeg bruker mye tid til Gud, så godt jeg har det. Den tiden jeg bruker mye på TV, jeg er felles for det, men jeg kjenner ikke den velsignelsen av det. Men vi er mennesker, da. Men å samle Guds navn, hele himmelen åpner over oss. Og vi er søsken, og dere bare flammer for hverandre. Det er så mange som tror det, hvis jeg går fram til formen, så er det etter han alvorlig gærent. Hvor står det i Bibelen, da? Så står det at vi er samlet, så hadde en det og en det, står det. Så jeg tror vi skal være, bruke praktisk fellesskap, synge den her pris hans navn. Og så hvis dere vil, på ditt eget beste, hvis du ønsker å være fornøyd med en situasjon eller en tilstand du er i, hvis du er fornøyd med det, så får ikke Jesus gjort noe. Han bryter seg ikke inn. Han venter på anledningen. For da blir det som han som lå syk, vet du. Vil du bli frisk? Det er ingen som vil hjelpe meg. Her er det i hvert fall tre søk som vil hjelpe deg. Fader, Sønn og Hellige Ånd. Og noen av oss også vil være med og be for deg. For vi ønsker at du skal ha det godt. Søster har salve deg. Og hvis du skal salve dem, så kom fram. Vær frimodig. Du skal få lønn for din frimodighet. Vær frimodig. Nå gjelder ikke han ved siden av deg. Nå gjelder det deg. Vi er så rare med mennesker, vet du. Det er de som tar med siden av oss hele tiden. Nå skjøper jeg ikke, så bare kan vi gå frem til Varve. Jeg husker det for mange år siden. Jeg. Jeg var i huset og gikk frem til Forbønn. Jeg vet ikke hvor mange ganger gikk frem, og det gikk jo gærlig, vet du, med øyeblikkelig virkelig, vet du. Men det var ikke løst, vet du. Og så sier jeg mot han kom frem igjen til Forbønn, da, vet du, det har gått gærlig. Og vet du hva han presterte å si, da? Vi må be om noe annet. Kjente jeg bare lei meg så, altså. Men jeg trengte ikke hjelp noe annet da, jeg. Trengte hjelp for å bli fri. Men så var jeg på et møte, 27. mars 87, med Max Solbrekken. Han preka tro inn i hjertet mitt. Og jeg ble så irritert på han som sto opp og preka og preka og preka og preka og preka. Og ble aldri ferdig, mens jeg satt og ventet på at jeg kom frem til Forbønn. Kan du ikke snart slutte å preke seg for å komme frem til Forbønn, satt jeg tenkte, vet du.
Så det kan godt noen sitter sånn nå da, for vi beltosene er mye predikanter, vi kan stå på litt, vi også. Men han preka tro i livet mitt. Og ut av det, aldri har jeg vært maket etter jeg gikk frem til det møtet. Da gikk jeg igjen og var en helt uskapelig Jesus Kristus. Gud kan gjøre et under med ditt liv, hvis du øver. Thank you.
tenker på det, at jeg vet det, at det er litt sånn vanskelig å gå fram til forbund og sånt. Og så har jeg, Gud visste meg det for en del år siden, så sa han, Inge, spør om du kan legge hendene opp på dem og be Gud med sine der. Da hadde folk hadde mer røst på det da, når man går frem til forbund. Skjønner du? Og så da har vi det sagt til Kristian og Frelste, vet du, når de først sier at vi ja, ber for at de vil si nei, og så ber for dem samtidig, vet du, så blir det nesten tinnbregg. Så hvis du vil at vi skal legge hendene på deg, og være med at du skal velsigne deg, så det er noe som blir igjen i vårt liv. Så vær frimodig. Hvis du vil at vi skal velsigne deg. Jeg kan ikke gå rundt og spørre alle folk som går rundt sånn, men bare rekke opp med handen litt på huvudet eller et eller annet, så du skjønner at du ønsker at vi skal be for deg. Så disse to jentene der kan være med og be for deg, så sier jeg, kan jeg synge kanskje et kort ting? Mens de er med velsignet her. Men var det ikke noen som skulle synge en av oss sånn her? Det blir ikke så, nei. Nei. Da kan jeg synge en sang, for at jeg... Det kan jeg vite på. Om det er noe som blir smått med olje, så... Ja. Så gjør det for din skyld. Vi har pratet om en del der ute, ja. Og det var ikke alle der ute som hadde det helt bra. Så kommer du her, så har jeg aldri et klant bra. Kristi skal jo til doktoren her i sykehuset. Så har du det for deg. Morten er med. Og jeg skal opereres i Lund. Ja. Så har du det for deg, ja. Ja, så vi får praktisere det vi sier, vet du.